krig og internrevisjon, så allting tillatt. Jeg direktoratets internrevisor, men jeg jakter jo ikke på medarbeidernes feil når det gjelder regnskapstall. Jeg bruker en strukturert og systematisk metode for å evaluere og forbedre effektiviteten når det gjelder governance, risikoanalyse og ikke minst kontroll. Og når søkelyset sveiper over noe som ikke er som det skal, så havner det i sluttrapporten til ledelsen. Effektivt. Nådeløst. Åh! Du har målt avvik i min kompetanse! Jeg ba deg vurdere styringssystemet vårt! Det er en rapport som viser at du som leder svikter når det kommer til brukertilfredshet. Du feiler på budsjett, og du har et IT-system som lekker mer enn en statsråd under budsjettforhandlingene. Gi meg den der! Du har gitt meg en oppgave, og den har jeg tenkt å fullføre. Jeg skal avdekke hvert eneste avvik, hvert eneste feilskjær, og hvert eneste punkt til forbedring, også din kompetanse. Men du og jeg har jo alltid vært venner. Hvis en internrevisor trenger en venn, så kjøper han seg en hund. Jeg mener du har lest i en bok at enkelte ansatte syns det er ubehagelig når vi går dem etter i sømmene. Og du, Jens, du ligger over gjennomsnittet både når det gjelder antall dobesøk og antall tørk. Jeg sitter på dass her, altså. Ja, verden, hva blir det nesten? Skal du stille opp med gummihansker og hodelykt, eller? Men det handler jo aldri om person. Jeg setter meg her sammen med dere. Bare fortsett å prate. Ikke la meg forstyrre. Snakk jobb. Så han er ikke sikker på om vi trenger denne kantinen. Folk spiser jo ikke engang opp maten sin når de er her. Vi tar med i rapporten. Ja, sjef. Jeg måtte bare tette et enormt hull i brandmuren. På vei nå, sjef. Med 325 graverende avvik og forslag til forbedringer, som vel i praksis går ut på at du går på dagen, og så er det et par sider helt bakkerst til egne notater. Ja. Ja da, takker jeg som vanlig for godt utført arbeidet. Og som jeg pleier å si, det som skjer her i virksomheten, det forblir her i virksomheten. Så da tenker jeg at vi gjør sånn. Ja. Da tenker jeg du har lært av den skarpeste skuffen på kjøkkenet hvordan sensitiv informasjon kan skjermes for offentligheten. Ja. Vi ser. Der havnet den i Riksrevisjonens innboks. En telefon til deg. Ja. Hei, Per Christian.